Normalt er vi ikke sånne typiske ferdigpakketurister, men opplegget som PVT har her nede veldig bra. Jeg bare kjempefornøyd med å være med her. Det jo så flott arrangement, og det veldig sporty miljø, og det morsomt å gå renn, og i det hele tatt det kommer mål. Super, ja det det. Det helt skjønt å komme i mål. Det var enkelt for oss å hive oss med på det. Grei informasjon, vi kom fra A til B på de tidene som vi skulle. Trengte ikke bruke masse tid på å finne ut av allting. Så det var veldig ok. Og så var det masse hyggelige folk. Hadde samme interessen. Og så det ikke merkestyr og greier her, vet du. Det liksom en sånn trivselsfaktor. Det som i Burma her. Jeg har alltid egentlig holdt meg for, men sånn som Marsjelanga, så den veldig viktig. Det liksom om å gjøre å trives best, ikke gå fortest. Ikke noe tunge langrennsløp på noen av oss, men vi liker å trene og liker å treffe andre folk også. Og det veldig sosialt den her. Det begge deler. Det for alle, egentlig. Nå har vi det veldig fint når det var 2 mil igjen. Det flott natur her, og italienerne jo veldig trivelige, og rammene fra PVT jo veldig gode. Så det liksom, vi alltid heldige med vær, og arrangementet bare supert. Det noe for alle. Stopp og smile til alle på veien. Roper og fjeller. Heia, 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 heia! Og der kommer det en. Fikk det ikke. Jeg bestemte meg for å se meg rundt og vinke til de som heier og se på fjellene og naturen. Gøy. Landsbyene, vet du. Folk. Italienere. Heavy water. Helt suverent. Italienerne har tydeligvis mer skyggelighet i genene enn nordmenn. Men trykk å si det høyt. Veldig fin vekker, og gode syforhold, og god stemning, og kroppen masse energi, kjempebra. Og ja, veldig bra. Hun er jo den raskeste av oss, Brettersen. Ja, ja, ja. Hun har lært mest på teknikkurset her nede, da. Vi har hatt et lite teknikkurs her. Ja. Jo fortere dere går, jo mye avslappet skal dere gå. Det vil da si at tyngdepunktet når dere går, uansett om dere sparker fra eller glir, så skal tyngden være i... på ball. Vi ble veldig mye bedre på 5 minutter, så det gjorde utslaget. Det veldig mange menn her nede da.
väldigt mycket unga flotte män som ligger och dansar som vi blir alltid inviterat med på dans. Och så är det tradition att stå och vänta till liksom alla de du känner har kommit i mål och klappat på skuldern och det bara den känslan den där hyggen av på något att man bryr sig om varandra alltså. När sista man kommer upp backen och går i mål, då går fyrverkeriet i himmels. Så det är liksom sånt feire sista man väntar till alla är i mål. Det syns jag är härligt och inkluderande. Så jag den hållningen där hela miljön här nere och folken i PVT, de skapar en sån inkluderande hållning och det är ingen som känner sig något viktigare på grund av hur fort man går. Men kanske vi som yter lite extra skapar lite stämning, vi kanske får lite cred för det och det är det som är kanske det viktigaste. Det känns väldigt bra.